Funky 5 med Jørgine I spissen straks å se på TV-skjermen. Ja, og Emil og Silas, brødrene hennes, de jo da også I ferd med å entre kjendisverden. Men det ingen tvil om hvem som sjefen I familien. Man vi ikke vokst opp med faren vår, så vi har på en måte hatt to mammaer. Så jo mamma som bestemmer sosialt, og så jo Jørgine som bestemmer det ekstreme. Sånn, du har ikke lov å ha mopedlappen, du har ikke lov å ha ubeskyttet sex, du har ikke lov å ha sex med henne. Så Jørgine legger seg veldig opp I deres business, da, med andre ord. Ja, men nå får du lov til å, liksom. Så tror jeg hvis vi hadde fått lov styrt på sånn som vi ville selv, så hadde ting gått I helvete. Liksom hvis du syns at vi har kjøpt noe stygt, så sier du det. Ja, når vi bodde hjemme, når du bodde med oss, så var det sånn at jeg også hadde litt av fint, litt av ikke fint, og så stod på. Hva tenker du om dette? Altså, det jo så søte, da. Det jo sant, og det jo sikkert litt fordi at det har vært på en måte meg og mamma. Jeg har vært eldst av søskene. Og så sjef etter natur, og liker å på en måte blande meg ekstremt mye I livet til de menneskene jeg elsker. Det vet ikke om noen annen stakker fyra. Og så det å på en måte bli trent og bli ført og sånn I Instagram. Men Jørgen, som tydeligvis da leser mennesker gjennom dansen, da har jo meldt jo tidlig at jeg sikkert var litt sjefattig på privaten. Jeg kjemper jo litt imot, på en måte. Eller jeg velger mine egne veier, og så prøver å få Jørgen med på dem. Men det jo ikke det vi skal gjøre. Lager noe, så lager hun noe nytt, og så...